two. Still suck their ass. Powerhouse. I'm back. Summer pod people. Me and my boss Alan is back. Yeah, we took a pause in 3 weeks. For the elites to pause. But now we are back. And today, Tromsø spiller mot Molde på Alfheim stadion klokka 21.15, sen kamp. Det er tid med å prøve å plukke opp 3 poeng for å klatre midt på tabellen igjen. Because we lost to Lillesøm 2-1 last week. Bullcrap! And the good news for Tromsø, they signed Heine Larsen fra Egersund, but we cannot use him until July overgang 19. juli. Men vi måtte være tidlig ute, because man vet aldri, plutselig så rapper fra enten de andre norske klubb, eller Premier League, Italia, eller Saudi Pro League, Gud vei hva. Bare lukk i foen, du sier en quality player som skårte 4 mål, og en flere assist i da han spilte for Egersund. Velkommen til Tromsø, Heile Larsen. Og nå jeg også gått... Sorry, det bare host. Og gode nyheten her også. Alle Tromsø-spillere med friskmeld. Anders Jensen som, står over. Da T slo Sarpsborg 2-1 i treningskamp for en matforgiftning. But now he's back. Vi trenger super Anders Jensen på laget. Bad news is Korskola og Vegard Erlien er ute med skade. Jeg tror Korskola skulle være tilbake midten av juli, og Erlien tidlig august. But so far, a good squad. Så jeg har da sikkert muligheter Nordås og Romsås spiller spiss. Eller kanskje han Markus Jonsgaard, men vi får se. Også noen midtballspillere kanskje for Andres. Hvis ikke så er det... Så er det samme laget der Tis spilte mot Lillesøm. Men jeg tror i hvert fall at Til kan ta Molde. For nå er i hvert fall at Gulbrandsen er ute med skade. Og jeg vet at det er mulig pass på Kars er tilbake. Sammen med den polske keeperen. Men jeg vet ikke hva Molde kommer til å bruke i formasjon. Men vi har sett at Molde kan skape trøbbel for Til. For det var i fjor. Molde skapte jækla mye sjanser, men Jakob Høygaard holdt nullen, og Vegard Erlien skårte mål, tar tid, slår Molde 1-0. Så det kan være at det enten tid vinner 1-0, eller 2-1 til Tromsø. As long as Til have confidence, og ikke går i samme fellen, for hvis det skjer samme fellen, så går det rett i dass. Da må Til vinne flest kamper for verdenklassen, men vi tar bare en av gangen. Og det gleder meg and my boss Erlend. Let's go out there to rive Molde hus og plukke 3 poeng. Papa, powerhouse! Hops is on a mission. Hope you like the video, folks. Like, comment, subscribe. Have a nice day. Sign out from Powerhouse Hops. Ha det!